Den største fienden er å kjede meg. Og det er en jobb du aldri kjeder deg i. Det er alltid bevegelse, og det er alltid noe som foregår. Og det er aldri noe som står stille. Det er kanskje jeg liker aller best. Norskfaget er ryggraden i norsk skole. Det er et fag som gir deg noen redskaper som du trenger. Ikke bare på skolen, men også etter skoletiden din. Tidligere så hadde vi jo helt bestemte forfattere vi skulle gå gjennom. Og vi hadde også kanskje en mye større sånn sjangerbevissthet. Det å ha, ha tekster som er autentiske, som er fra den autentiske verden, slik tekster faktisk brukes på domener utenfor skolen. Vi klarer liksom koblingen mellom litt eldre tekster og nye. Det er liksom litt av nøkkelen, synes jeg. Da. Vi har fått en litt annen fokus i forhold til produksjon av tekst, eller tekstskriving. At vi er mer opptatt av tekstens formål, eller hensikt. Nå heter det for eksempel ikke essay og novelle lenger, ifølge de nye eksamensretningslinjene. Nå heter det jo kreativ tekst. Kanskje også tekster som er litt annerledes enn det man vanligvis leser, og som spiller litt på noe de kan relatere seg til, noe de kjenner fra sin egen hverdag. Da. Du skal først og fremst rette veldig mye tekst, da. Og du skal helst rette det godt, du skal helst rette det så elevene forstår det. Det handler om å kunne lese og forstå. Det handler om å kunne skrive og gjøre seg forstått. Og det handler om å kunne kommunisere muntlig og gjøre seg forstått. Det er et veldig konkret fag på veldig mange måter. Og så er det et fag som gir rom for enkeltmennesker, enkeltindividet. Så det synes jeg er veldig spennende. Så jeg liker jo veldig godt norskfaget. Det er et veldig morsomt fag. Rett og slett.